Susann Pettersen, eller Tutta som hun blir kalt, er en målbevisst og viljesterk jente fra Holmendammen som har lykkes i en verdensidrett. Og hun gleder seg spesielt til neste år, fordi da er golf på det olympiske programmet for første gang på 100 år. Og det er ikke noe som ville vært mer morsomt for Tutta enn å kunne løfte det norske flagget over hodet etter 4 dager med golf i Rio. Og til neste år vil det også skje veldig mange ting i forbindelse med både merkevarebygging og kjennskapen til Tutta. Vi skal introdusere en stor TV-serie på TV 2, og vi kommer også ut med boken om Tuttas liv. Så 2016 blir et kjempespennende år for Tutta.